willkommen til ny vlogg her på min kanal, altså på vlogg. I dag blir det i dag er det onsdag. Jeg vlogget ikke noe i går, for jeg ville ha en sånn vlogg. Da jeg bare vlogget en klipp, men jeg tar ikke mye. Sånn at dere vet det. Det skjedde noe i år som jeg ble litt skuffet over, og det er at du vet toalettpapiret mitt. Den der, som jeg kjøpte for reise. Det er egentlig en sånn fra Garnier. Dream Cheaper, for jeg ikke kjører. Jeg klarte å glemme å lukke den. Så alt, nesten hele, var oppi den toalettpapiret, så må man vaske den her. Men nå gjør det bra, så jeg må også tørke opp produktene mine, jeg må vaske de og sånn, men det gjør jeg senere. Senere, i 5 eller 6-tiden, så står jeg da til Forum Shoppingsenter for å shoppe. Jeg har sett hva jeg kan kjøpe, ja. Men jeg skal putte etterpå snart ut inne her inn, så må jeg være forsiktig. Jeg tror den der vi har ikke anbevalget, den tror jeg sånn. Nå, der og... Jeg er redd, men ja. Men i dag så kjøpte jeg meg ny shampoo. Kjøpte meg denne Dove, siden jeg har aldri sett at Norge har den i Norge. Den heter Dove sin Color Care. Det er sånn til når det får håret ditt. Og i dag, eller i morgen, eller nei, jeg tror i morgen så står det for håret mitt. Jeg skal kjøpe bare en så kalorista sin, fordi jeg føler at de er veldig bra. Men den der lukter helt amazing. Og så kjøpte jeg meg Tandito. Den er veldig mini-versjon, og den det var color trade her, så den har det farlig håret mitt. Men vi bare tester da på forholdet mitt om det funker. For sønser sin i babbal, så rampa har jeg mistet. Og det har ikke det, og det lukter helt amazing. Jeg elsker det også på duktet, for det står det hva det er til det håret. Så ja, vi snakkes senere. Hei. Hei, nå har jeg en del timer siden, og klokka... Ja, 15.30. 8. Ja, det er bakgrunnen min, det er veldig sånn sommerlig. Men nå så skal jeg da vlogge på Snap, altså sminkevloggen min. Altså, det var lenge siden jeg vlogget der. Og det er fordi, ja, det er litt sånn, jeg skal vise deg en liten look som sminker meg av sommer. Så, ja. Da skal jeg si senere. Nå har jeg laget looken her, og da blir det naturlig å rippe veldig bryn en dag. Følger jeg. Og så tog jeg litt på blant, ja, ikke det. Jeg vil vise dere brillene. Jeg kjøpte Fedrat i fjellet, så her er de. Oh my god, se. Så fine. Jeg tog sånne runde briller der først. For det er sånn at det er veldig inn i moten, og så er det veldig fint. Det er like sånn. Oh my god, shit, altså jeg liker veldig ut. We turn the page and make up. Our broken trust got you haunted. Så håper du til videoen, ta en tommel opp, abonner på kanalen, og da snakker vi i morgen i neste
Plank. Oh, what a hopeless case we could be.